Du ønsker at Color Line skal få flagget, omflagget. Mm. Hvorfor gjør du det? Det er jo en vanskelig sak, men dette er jo noe regjeringen har sagt helt siden 2015, og utgangspunktet her var et partssammensatt utvalg. Så var alle partene i utvalget enige om veldig mange ting som styrka ordningene for norske sjøfolk, som gjør at vi blant annet bruker 300 millioner kroner mer på tilskuddsordningen for sjøfolk i dag enn vi gjorde i 2013. Og så var det én ting som et flertall var enige om, som var litt mindre godt nytt, og det var at Color Line skulle få flagge om to av sine seks skip. Og det som var begrunnelsen deres da, som vi mener fortsatt er gyldig, det er at hvis ikke man fikk muligheten til det, så ville faren være til stede for at Color Line flagget ut hele virksomheten sin til for eksempel Danmark da. Så mener da enkelte politikere, for eksempel sosialdemokrater i Danmark, at Norden kunne lage et felles regelverk slik at man ikke hadde på en måte fått dette med å underby hverandre. Er det en idé? Nå er for det første ikke jeg enig at dette vil skape noe sånn type underbud fra andre lands regelverk. Jeg er ikke enig i den diagnosen eller den analysen, men når det er sagt, så har vi også sagt at vi skal følge nøye med på det. Og så er ikke jeg fremmed for å diskutere med mine politikerkollegaer i andre land, sånn at vi ikke har nettopp ikke får en situasjon som ingen av oss ønsker, hvor man begynner å få underby hverandre på regelverk. Men jeg mener ikke denne endringen bidrar til det. Så er det også verdt å nevne at Norden er jo også her en liten del av en større maritim verden. Så utfordringene våre er jo ikke primært våre naboland. Utfordringene våre er jo beintøff konkurranse fra andre flaggstater.